Hei og velkommen til luke 6 i Torshov Sports julekalender. Det en stund siden Norges herrelandslag i fotball deltok i et mesterskap, men kvalifiseringen til VM i Brasil har startet godt, og forhåpentligvis så ser vi Norge snart i et nytt mesterskap. Dagens spørsmål det som følger. Når deltok Norge sist i et mesterskap? Alternativ 1, EM 2000. Alternativ 2, VM 1998. Eller alternativ 3, EM 2004. Vet du svaret på det, så kan du være med i trekningen av den offisielle drakten til Norges herrelandslag, levert av Umbro. Lykke til!